Okej, show me some Macarena. Neste ut, han heter Arnale Show. Jeg kjører han herfra. Oi! Da kommer han. Han kommer fra toppen. Are you going big? Skikk. Åh, han kjører stort. Bare smooth inn. Åh, tryner. Da bør ikke vi snakke mer om han. Da kjører Macarena. Jeg har med flere. Blir dere med? Jeg skal ikke ha mer nå. Til og med russegutta tør ikke. De skal bare stå og briske seg. Ok, deilig. Kom igjen. Vis deg litt moves. Mer moves. Arno, skal du droppe mer? Nei, du får ikke lov. Jo, da er liten en. Dette er bra, jenter. Er det deilig å være russ? Blir det noe på dere? Nei, jeg sier ikke at du, men jeg spør om det blir noe. This is very lovely. Arno kommer ned her med sekken og hjelmen i hånda. Gi stor applaus til Arno from France. Takk skal dere ha, jenter, for at dere danser Macarena. Helt nydelig.